Det var en gang en gutt som bodde hos bestefaren sin. De bodde i et hus langt ute på landet der det snødde. Gutten likte ikke snøen og heller ikke solen. Hjertet til gutten befant seg ikke i ham, men oppi en boks. Og nøkkelen til boksen, den bevoktet bestefaren meget godt. Gutten ville ha hjertet sitt tilbake, så han pønsket ut en plan. For å få hjertet sitt tilbake, trengte han nøkkelen. Men problemet var at bestefaren hadde den. Gutten var villig til å gjøre alt for å føle seg hel igjen. Han fikk en idé. Planen var å dytte bestefaren inn i peisen. Ildens åpne munn slukte bestefaren hel. Alt som var igjen i peisen var nøkkelen. Og da var det ingenting som sto i veien for ham og hjertet. Han ble ett med hjertet. Nå kunne blodet endelig strømme gjennom hans hjerte. Og det beveget noe i ham. I det følelsesladde øyeblikket fortalte hjertet ham. Den eneste han var glad i, var bestefar.